Da går vi til sak 043-20, det islamske kultursenteret i Norge mot Aftenposten, og etterpå er det en parallellklage 42-20 mot Drammens Tidende. Da skal Kim inn og Gunnar ut. Kim er med i møtet. Ja, da går Gunnar ut fordi han er inhabil i klagen mot Aftenposten, og vi har fått inn Kim Nygaard. Du kan jo kort presentere deg selv. Ja, hei, Kim Nygaard, fotograf i Adresseavisa. Veldig glad for å være med i PFU, glemme fremover. Takk. Da kan du lese innstillingen. Ja. Klagen gjelder Aftenpostens omtale av muslimske SFO-er i regi av menigheten Det islamske kultursenter i Drammen og Oslo. Det ble opplyst at barn og ungdom overnattet i trossamfunnets lokaler i ukedagene etter å ha fått leksehjelp og islamundervisning. Kritikere mente tilbudet var med på å danne parallellsamfunn og hindre integrering. Det ble vist bilder av menighetens bygninger. Klager er Det islamske kultursenter i Norge via advokat. Klager mener Aftenposten nører opp under misoppfatninger, kunnskapsmangel og fordommer knyttet til islam og de ulike sidene ved muslimers utøvelse av sin tro. Det pekes på trusselbildet som var på publiseringstidspunktet, og klager mener omtalen, spesielt bildebruken, øker risikoen for angrep mot menighetene. Klager mener artiklene er dels feilaktige, dels tendensiøse og stigmatiserer barn og foreldre som benytter seg av tilbudet. Klager mener avisen ikke tar hensyn til hvilke konsekvenser omtalen kan få for barn. Aftenposten har forståelse for at det kan være ubehagelig for menighetens ledere at det rettes et kritisk søkelys mot virksomheten deres. Men avisen mener journalistikken har vært legitim og utført i tråd med Vær varsom-plakaten. Avisen mener det er gjort grundige og ansvarlige vurderinger når det gjelder både bildebruk og sikkerhetsspørsmål. Ord- og begrepsbruken mener Aftenposten er dempet og faktuell. Det er lagt vekt på saklighet og omtanke. Avisen har tatt nødvendig hensyn når det gjelder omtalen av barn. Ingen barn er identifisert. Etter avisens mening kan ikke en teoretisk mulighet for at omtalen til en viss grad oppleves som ubehagelig for barn veie så tungt at man blir avskåret fra å rette et kritisk søkelys på menighetens praksis. Formålet for journalistikken i denne saken er nettopp spørsmålet om hva som er barnas beste, skriver avisen. Pressens faglige utvalg, PFU, minner om pressens oppgaver. Pressen har rett til å sette et kritisk søkelys på det som skjer i samfunnet. Klager må derfor akseptere at trossamfunnet blir gjenstand for kritisk journalistikk. Selv om utvalget forstår at omtalen kan oppleves ubehagelig, sett i lys av bekymringen for terror, kan ikke dette alene hindre omtale og debatt. Mediene må imidlertid ta nødvendig hensyn, og slik utvalget ser det, har Aftenposten gjort det. Utvalget mener bildebruken er aktuell og relevant, og ikke et brudd på Vær varsom-plakatens 4-12. Aftenposten har et bredt kildegrunnlag. Ut fra det som er forelagt, kan ikke PFU se at det er dokumentert store feil eller mangler i det publiserte. Videre mener utvalget at omtalen er saklig og nøkter. Klager får komme godt til ordet. Slik utvalget ser det, er presentasjonen, forside, titler og ordbruk i tråd med Vær varsom-plakatens 3-2, 4-1 og 4-3. Når det gjelder 4-8 og hensynet til barn, merker PFU seg at barna ikke er identifisert. Likevel vil en indre krets vite hvem det gjelder. Det gjør at mediene må være varsomme med tanke på hvordan barna omtales. Etter utvalgets mening har Aftenposten tatt tilstrekkelig hensyn og kun omtalt det som er nødvendig for å opplyse saken. Utvalget mener beskrivelsen av barn og foreldre er så på generell, både i tid og sted, at den ikke rammer enkeltbarn. Det kritiske søkelyset er rettet mot klager, og utvalget kan ikke si at Aftenpostens dekning får slike konsekvenser for barn og ungdom, barn og unge, som Vær varsom-plakatens 4-8 er ment å beskytte mot. Aftenposten har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Ingrid. Da åpner vi for diskusjon om denne saken, og dere skriver navnet deres i chatten. Nina? Ja, jeg tenker det er en god uttalelse, og som lander riktig med tanke på konklusjon. Dette her er ting som
er viktig å få opp og diskutere. Og jeg skjønner at at kultursenteret kan reagere på det, fordi at en negativ omtale om en praksis vil uansett føre til at noen kan snakke sammen rundt middagsbordet, og man vet at disse barna bruker akkurat dette tilbudet, og sånn sett indirekte kan medføre en tilleggsbelastning for de barna som benytter tilbudet. Men det kan ikke være tilstrekkelig det til at man ikke skal skrive noe om det i det hele tatt. Og det er jo ingen barn som har blitt på en måte identifisert. Jeg lurer på, sto det i denne uttalsen, for jeg blander denne med den andre uttalsen litt også, men sto det det at skyteskiven var på en måte på menigheten og ikke på barna? For det sto det i den andre uttalsen i hvert fall. En av de uttalsene så sto det et eller annet om hvor journalistikken var virkelig. Ja. Og det tenkte jeg egentlig var litt nyttig, for det er litt... Det har litt å si det også, at man tar utgangspunkt i hvem er det man på en måte kritiserer, og at man heller ikke på en måte nødvendigvis går hardt inn og kritiserer foresatte her, men faktisk ser på hva slags praksis er dette, er det ok, ikke sant? Fordi at det er opplagt at det er menigheten som er liksom den, hva skal jeg si, sterke parten i dette sakskomplekset da. Så det synes jeg er bra og viktig tema å ta opp. Og jeg synes også at Aftenposten har fungert og vært ganske sånn dempende og ikke noe sånn unødvendig brutal eller unødvendig satt ting på spissen eller har ordbruk. Eller jeg synes på en måte det har vært en saklig og omtankefull presentasjon av noen utfordringer knyttet til etableringen eventuelt av parallellsamfunn eller at barn er inne i andre sammenhenger. Så det synes jeg har vært bra. Det er litt usikker på den setningen som går på at vi har forståelse for at det oppleves ubehagelig sett i lys av terror. Jeg vet ikke. Jeg synes kanskje jeg skjønner at all på en måte kritikk da, av islam eller jødedom eller andre grupper som opplever seg mer utsatt enn andre, eller for den saks skyld minoriteter da, at det kan være at man da når det tas bilde av en bygning, at man da tenker at det automatisk blir liksom, at noen andre enn de som ellers er der opptatt av akkurat at dette kan være et mål. Men jeg synes ikke egentlig at det er noe vi skal ta med i vår uttalelse. Vi hadde jo ikke gjort det hvis det hadde vært liksom homofile, så har det bilder liksom der hvor skjev ungdom hører til, så er det liksom sånn at da føler de seg liksom mer utsatt og redde for at noen skal utsette de for noe, selv om de også er utsatt for hatkriminalitet og hathandlinger. Så jeg akkurat den innskutte bisetningen om forståelse for det med sett i lys av terror, synes jeg kanskje er litt unødvendig da. Ja, vi kan ha godt ha forståelse for det ubehaget, for det skjønner jeg veldig godt, men ikke nødvendigvis sett i lys av terrorfare. Kjell Arne? Ja, takk. Det klages jo på flere forhold og flere paragrafer her i hver varsom. 4.12 og 4.8 og 4.3 og 4.2. Det som jeg synes er nok så innlysende er at avisen her holder seg i nok så sikker distanse fra identifisering. Jeg synes der synes jeg de absolutt går fri. Altså. Da jeg leste klagen første gang, så mener jeg at det argumentet jeg hadde størst sånn umiddelbart forståelse for fra klager, var det som tar utgangspunkt i 4.12, bildebruk. Så det hevdes fra klager at Aftenposten har bidratt til å identifisere lokalisering av disse institusjonene, og at dette kan være, som det hevdes, en potensiell sikkerhetstrussel og en terrormål. Og de legger også da vekt på klager, altså publisering, altså. Det skjedde bare 3 måneder etter angrepet på Al-Noor i verden. Det er jo et argument som man kan ha sans for. Men i sitt tilsvar så viser jo også Aftenposten at de har tatt hensyn til dette, blant annet ved å involvere lokalt politi i Groruddalen og faktisk også PST for publisering. Og der de har fått PSTs vurdering om at det ikke forelå et forhøyet trusselnivå muslimer i Norge etter angrepet på moskéen. Verken generelt eller mot denne menigheten spesielt står. Det er selvfølgelig like fullt avisens ansvar å foreta en selvstendig vurdering av sikkerheten, men det er klart at det teller det.
Så eller så så jag så märka mig det missförhållandet mellan vad man säger om öppenhet och vad Aftenposten upplever har varit av öppenhet. De har tvärt emot upplevt det som relativt lukket och vanskelig att få belyst. Så. Men allt i allt så syns jag absolut att sekretariatet har lagt en balanserad framställning och syns inte det vanskelig att sluta sig till konklusionen om att Aftenposten här absolut går fri. Ja, tack. Øyvind? Ja, jeg har ikke så mye å tilføye egentlig. Jeg følger Nina sine resonemanger og Kjell Arne sine også, og synes dette en god uttalelse. Det kritisk journalistikk som setter søkelys på noe som samfunnsmessig viktig. Jeg enig med Nina i at vi godt kan fjerne det som handler om bekymring for terror. Jeg synes det holder godt at vi sier at omtalen oppleves ubehagelig, men jeg synes det unødvendig å konkretisere det og knytte det opp mot terror. Ellers så synes jeg det en veldig god uttalelse. Ellen? Ja, jeg kan egentlig slutte meg inn i rekkene her. Jeg synes at jeg støtter den innstillingen som ligger her. Jeg synes også at Aftenposten har gjort et viktig stykke arbeid her på et område som det viktig å ta opp. Og selv om det angår konkrete barn som bruker det av et tilbud, så mener jeg at det potensielle ubehaget i en så nøktern fremstilling som her, hvor man ikke har brukt flere beskrivelser så langt jeg kan se, enn det som nødvendig for nettopp å belyse problemstillingen, så kan ikke det hindre at Aftenposten skal omtale hele denne tematikken. For det synes jeg et kjempeviktig område, og som jeg deler helt den ut på det de skriver om at denne journalistikken jo nettopp med tanke på å belyse forhold som handler om barnas beste. For å kunne få en debatt om det, de konkluderer jo heller ikke med hva som det. De belyser problemstillinger som man kan debattere. Akkurat når det gjelder, altså jeg kan godt være med på å ta ut denne bisetningen som Nina nevner her, men jeg tenker vel at den vel satt inn der, fordi det nettopp det som grunnlaget for den, når man snakker om denne bekymringen, så vel den nettopp knyttet til det nylige angrepet et annet sted. Og det vel kanskje nettopp også grunnlaget for at Aftenposten har gjort de øvelsene de har gjort knyttet til å innhente råd fra blant annet PST. Så når det gjelder billedbruken, jeg synes den absolutt relevant oppimot plakaten. Den relevant for å belyse. Latt være å publisere deler av materialet, plantegninger for eksempel, så har de valgt å ikke publisere det, fordi det nei, det var ikke helt nødvendig, og da unnlater man å vise frem en del andre ting. De har jo åpenbart gjort veldig gode og grundige vurderinger i dette arbeidet. Så på 412 om billedbruken så opplever jeg den som helt relevant. Også når det snakkes om at man ikke burde ha publisert eksteriørbilder der, så handler jo det igjen om hva slags type tilbud har barna her, når man ser på hvilke krav som stilles til uteområder, både når det gjelder å bygge boligfelt og når det gjelder SFO-er og barnehager rundt omkring. Det ganske sterke, strenge krav til hva det så jeg mener også det høyst relevant å publisere. Så folk selv kan bedømme hvordan det ser ut. Jeg tenkte det greit å bare si litt om det for å utfylle litt av det andre. Men ellers så håper jeg samtidig møtegåelse her, det henger jo også sammen med kontroll av opplysninger. Aftenposten har et veldig grundig kildegrunnlag for det de skriver, så jeg slutter meg på en måte til også med saklighet og omtanke. Jeg synes de har en nøktern saklig og presentasjon i dette som viser omtanke det de har gjort. Så jeg synes det en god uttalelse. Kim? Jeg enig i mye av det Ellen sier. Jeg synes også bildene har en klar journalistisk verdi i å dokumentere hvordan lokalene ser ut. Og da, som Ellen sier, kanskje spesielt ute i områdene, som ikke virker særlig godt tilrettelagt for barn.
Og i tillegg så synes jeg altså bildene de bruker, ikke virkemidler som spiller spesielt på følelser, de er veldig nesten registrerende i formen. Og jeg synes at det er viktig med de bildene, for det gir oss et saklig og godt innblikk i noe som er ukjent for mange av oss. Og så vil jeg også spesielt trekke frem måten Aftenposten har anonymisert barna på. Det synes jeg er en veldig god måte å gjøre det på. Og som de sier selv, at anonymisering gjennom pikselering vil jo ofte konnotere til kriminalsaker, sånn at måten de bruker illustrasjoner på, synes jeg er særdeles god, fordi at de tar vare på det dokumentariske med fotografiet, men i tillegg gjør en veldig god anonymisering av barna. Så jeg synes uttalelsen fra sekretariatet er god og stiller meg bak ting. Stein? Ja, jeg er også enig i det. Jeg har gått gjennom de ulike punktene. Jeg mener at det ikke er brudd på 3.2. De har gjort det de kan og godt belyst fra flere kilder og har gjort iherdige forsøk på å få enda flere i tale. Jeg synes heller ikke det er brudd på 4.1. Saklig fremstilt med omtanke kunne ha gjort mer, men har latt være. Og nettopp det er veldig bra. Når det gjelder 4.8, som kanskje var det litt vanskeligere punktet her, så er det jo ingen enkeltbarn som kan identifiseres, og omtalen er generell, og det er innenfor. Jeg mener også at det er greit. Det vanskeligste for meg var egentlig når de begynte å omtale ulike barn som det ble påstått ble plassert der av foreldrene fordi de ikke lenger følte at de strakk til, og at de på en måte disse skolene, SFO-ene eller hva man skal kalle det, nærmest overtok barnevernets rolle. Det er klart at det er mer stigmatiserende for barna enn mye av den andre omtalen. Men jeg mener at dette er innenfor fordi at det er såpass generelt omtalt. Vi vet ikke hvor mange barn dette gjelder, men det kan jo... Altså det var det mest problematiske for meg, da. Men jeg støtter innstillingen. Ellen? Ja, veldig kort til det Stein sier sist der. For jeg tenkte også på det nettopp altså, den typen beskrivelser, da. Men så tenker jeg at nettopp det er jo også særdeles viktig journalistikk å få fram og kunne debattere den typen problematikk. Så derfor så mener jeg også at det er i kjernen av samfunnsoppdraget egentlig det å kunne løfte fram hva slags tilbud igjen har barn. Takk, da er det ikke flere på lista. Jeg følger deg også, Stein, også i dette med det problematiske overfor barn, men lander også på deres side med at det er innenfor måten Aftenposten gjør dette på. Jeg kan forstå at dette er ubehagelig journalistikk for klagerne og ikke minst deres medlemmer da, å lese, og disse familiene dette angår, og at de også er redde for terror i lyset av det som har skjedd. Men her synes jeg at Aftenposten har gjort et veldig prisverdig arbeid med å gjøre selvstendige undersøkelser for hva som er risikoen ved deres publiseringer. Det er veldig forbildelig, som det framgår av tilsvarsrunden. Og så er jeg enig med Kim i viktigheten av det dokumenterende i fotografiene. Og det er heller ikke gjort på en unødig rammende måte, mener jeg, men det er veldig vesentlig informasjon for å få fram hva dette handler om. Jeg synes jo helheten også er holdt i en relativt nøktern form, og dermed så lander man godt innenfor kravet om saklighet og omtanke, og jeg synes heller ikke man drar fram private eller etniske forhold da, unødvendig, så man lander også godt innenfor 4.3. Det er en veldig interessant og opplysende sak om et tema som har vært skjult for offentligheten, og som egentlig, som flere har vært inne på, retter seg veldig så mye om i politisk retning. Da. Er dette noe samfunnet skal godkjenne? Hvordan har det gått så fort igjennom i Oslo kommune? Mange sånne spørsmål, vel så mye som at det er rettet mot klager, og ikke minst disse barna. Da.
Så jeg synes det en god uttalelse. Det vi ikke vel har blitt helt enige om om den setningen, innskutt ledsetningen, sett i lys av bekymringen for terror, skal ut eller ikke. Det går med argumenter for begge deler. Hvor vanskelig synes du det at den står, Nina? Nei, det ikke noe sånn at det står for så vidt. Det som jeg synes var litt utfordrende, det at vi på en måte... når er det vi skal anerkjenne hva klager er opptatt av og ikke, og jeg synes det er liksom ikke så god presedens at vi liksom bare dytter det inn litt nå og da, og så ikke gjør det generelt, så da vil jeg heller ha en, det er derfor jeg tenkte det er bedre med en mer generell forståelse for bekymring og sånn, som det vi vanligvis gjør, enn å konkret sett på en måte validere eller anerkjenne en sånn, ja, det var egentlig mer det som var mitt poeng, altså det er ikke noen krise om den står, det var bare at jeg synes det er ryddigere og anerkjenne ubehaget enn å anerkjenne hvor det ubehaget kommer fra, da. Fordi jeg tenker at det dreier seg om mer enn bare en terrorfrykt. Ja, det er jo for så vidt nevnt, eller i hvert fall det pekes på trusselbildet i innledningen da, den deskriptive framstillingen av klagen. Øyvind? Ja, jeg har gått tilbake til klagen og sett på den en gang til, og jeg synes egentlig det er helt greit å anerkjenne at dette er et ubehag som kommer fra terrorfrykt. Så nå er jeg heller imot at den setningen gjerne kan stå sånn som det står. Det er jo også flere som har tatt til ordet for at den skal stå, så jeg hører jo at egentlig at du kan være med på dette, Nina, slik du formulerte deg. Så da foreslår jeg at vi lar uttalelsen stå i sin opprinnelige form, og pressens faglige utvalg har konkludert med at Aftenposten ikke har brutt god presseskikk.